3, 4. Knock, knock. Let us see what you've been working on. Vi er på Tanger. Vi akkurat, eller holder på å bygge en terrasse som vi kan være mange på. Vi bodde jo i en bra leilighet i Skien. Og så fant du da... Fant et sted der på internett. Tenkte jeg det var verdt et forsøk. Og så potensialet. Så da klinte vi til, og så... Var du heldig som fikk det? Jeg var vel det. Altså, det er deilig å ha liksom, friheten. Ja. Og så er det der å ha et eget hus, da. Ah, så deilig. Vi har 14 høner, en hane. Og så har vi akkurat nå 9 kaniner. 2 hester. 2 katter. 6 fisker. Ja, og 4 volver. Jeg jobber til daglig bank. Og det er ålreit å kunne komme seg litt ut fra kontoret og gjøre litt praktiske ting når man kommer hjem fra jobb. Han er alltid flink, han på sånne ting. Det er bare ikke alltid like gøy å være der når han gjør det. Neida. Han planlegger, og så er han liksom hjernen. Og så er jeg den dokka som løper rundt og... Margit, kan du hente hammeren? Margit, kan du lade dette batteriet? Det er jo greit med å handle lenger. Vi har handlet varene våre på Byggmax. Fordi det var veldig bra pris der. Jeg synes det er viktig å tenke økonomi når du planlegger et prosjekt. For da kan du spare mye penger. Så setter vi oss først ned og lager en oversikt over hva vi skal lage. Og så går vi og sjekker priser på internett. Det som er veldig ålreit med hjemmesiden til Byggmax er at prisene står. Da har du liksom et lite bilde av hva du må ut med penger og hva slags materialer og sånt du skal ha. Vi kommer vel til å bruke Byggmax fremover. Så lenge de har gode priser og bra materialer, så er det ikke noen grunn til å slutte. Nei. Og de 1000 skruene jeg er så forelsket i det. Liker de skruene. Vi valgte å legge fiberduk nederst før vi begynte med fundamentet på terrassen. For at ikke alt ugress skal komme opp, og for at ikke den skjengelen vi har lagt på skal forsvinne ned i steinen under. Og så støttet vi opp med noen murstein og lagde fundamentet med det. La vi 2-8 oppå det inn og krysset med 2-6 før vi la terrassebord. Og de er selvfølgelig impregnerte. Ja. Ellers så råkner de jo. Så har vi brukt vinkelbeslag på fundamentet. Det er viktig å bruke mye beslag og sørge for at fundamentet blir stødig, for det skal holde vekten av hele terrassen. Og så har vi brukt rustfrie torx-skruer. Vi liker torx. Vi gjør det. Ja. Jeg gjør det. Vi brukte vel cirka en uke på å bygge den terrassen her, tror jeg. Tok en meter om dagen. Jeg vil si at biffeluffen smaker mye bedre når du har grillet den på en terrasse som du har laget selv. Absolutt. Biffeluffen? Ja. Drømmen med denne eiendommen her er vel egentlig å bygge et nytt, men gammeldags hus på toppen av eiendommen. Og så kunne vi tenke oss en litt stor garasje til bilene, og en stall til hesten også. Vi finner alltid på noen prosjekter, ja. Og blir vi ferdig med eiendommen, som vi aldri gjør, så kjøper vi en til. Da begynner vi på nytt. Jeg tenker jo selv at hvis jeg noen gang skulle ende opp med en som ikke er handyman, hva i all verden skal jeg gjøre da? Må jeg gjøre alt da, eller? Og hvordan skal det gå? Nå har du lært litt. Ja. Det er vel ikke noe du ikke kan gjøre, tror jeg. Uten å fly et fly eller noe. Ikke si sånn.